Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg bare kjapt si at det kommer ikke noen video i helga. Jeg skal bort, jeg skal på elgejakt, jeg skal på spillkamp, jeg er hos faren min. Så det er bare en som jeg skal si, og bare et liten påminnelse. Neste fredag så har jeg bursdag, bare sånn som dere vet det. Og kanskje så ser dere at jeg er litt dressed up, litt småpynta. Jeg skal i kirken på middag. Middag, jeg spiser pizza, men uansett. Og da kommer biskopen, så jeg tenkte, ja, hvorfor ikke se litt fancy, liksom. Så jeg har på meg skjort. Jeg er litt fancy dressed up, og så fiksa hår og så ja. Så tusen takk for at dere så på videoen, og så legg en like, kommenter og abonner, så ses vi snart i videoen. Ha det bra! Peace! Peace? Peace? Nei.